egentlig. Når jeg tenker etter, så var det ganske fantastisk det som skjedde i stad. Jeg kommer fra Jerusalem nå. Jeg dro dit bare for å treffe andre mødre og deres barn. Men så vi at det var en stor flokk mennesker som hadde samlet seg på et sted utenfor tempelet. Og vi ble nysgjerrige. Så gikk vi for å sjekke det nærmere. Og så ser vi selvfølgelig igjen han som samler mennesker. Jesus. Han som alle snakker om. Noen tror han er en profet. Jeg tenker at han i hvert fall må være sendt fra Gud når han gjør slike gjerninger. Ta for eksempel den lamme tiggeren som har sittet foran fagerporten og tigget i hele sitt liv. Og så kommer Jesus bort til ham og sier et eller annet. Og så reiser han seg og går. Og nå i stad, når jeg var i byen, så fikk vi mødrene en idé. Vi ville så gjerne at Jesus skulle velsigne barna våre. Så vi banet oss vei gjennom folkemengden. Så skulle jeg akkurat til å gi lille Joel til Jesus. Men da ble disiplene sure og sinte på oss, og vi turte ikke annet enn å bare rygge tilbake. Men da skal jeg si dere, Jesus reagerte. Han ble sint på disiplene sine. Skikkelig også. Og så tok han lille Joel i armene sine, så på han, og så sa han noe så vakkert. La de små barna komme til meg, og hindre dem ikke. For Guds rike hører barna til. Og den som ikke tar imot Guds rike, slik som et lite barn, kommer ikke inn i det. Så tok han Joel inn til seg, la hånden på hodet hans og velsignet ham. Tenk dere at en mann sa det, at barna er størst i Guds rike. Jeg kjenner ingen som er slik som den mannen.